å si domkirka i Bodø. Og vi var nesten så mange som dette. Når de sang Hellig, Hellig, så tenkte jeg, det er egentlig ikke så veldig kort vei fra dette livet til denne sted. Jeg håper dere kan ha med dere masse mennesker som betyr noe for dere, når vi sang en sang som har betytt noe for veldig mange sangere i hele verden. Jeg startet min karriere som korps, sveller, trompet. Og den neste, den husker jeg både med glede og litt med sorg. Jeg skal ikke tale om sorg, men jeg hadde en traumatisk opplevelse rundt en hellig sat en gang. Jeg har liksom sovet noen dårlige netter på grunn av det, men det er lenge siden. Men vi skal forhåpentligvis få den flotteste mannskorpersonen som vi har hatt i denne kirka. Det å slippe disse tilgjeringen henger sitt flotte arrangement ut av en amerikansk komposisjon, som på en måte har vært brukt som solosang, som orkesterstykke og som korsang. Jerusalem, med tempelets porter stod.
Vi har, som Martin sa, folk som søker kor, men vi har også en del som ikke søker kor. Vi skal nok få høre de som er kommet lengst ifra I en sang som sitter ferdig for et sang, som Elias Blix har skrevet teksten til, men som hentet hit med en melodi fra Korgen. Og da det jo helt naturlig at de som bor nærmest, nemlig Nordsjøen Mannskor, med sine 16 sanger som de her søgne. Og så får de god hjelp. En utmerket nedlegg fjær, nemlig hun endte søkert. Oh,
ikke sånn at korsangeren får, muligheten til å sette seg ned, men det ikke noe pausemusikk akkurat vi har serviert, skal servere underveis for. Vi skal altså hoppe helt til vår tid og slippe til det første duettparet, nemlig han Sten Ivar og Gjøran som sang Elton John sin flotte Don't Let the Sun Go Down. Close the door and let me know.
takk til alle tider I dag, og har lyst til å ta med noen kontraster til. Nå har vi hørt stillferdig og en litt mer robust låt, og så skal dere få høre det samme når det gjelder mannskåret. Vi skal sønge en som dere kanskje ikke har hørt så mye. En som heter Oskar Meyer Hansen, som har skrevet egentlig ganske mye fint for mannskåret, men som ikke så godt kjent som Edvard Grieg, og for oss som har tilholdt dette, delen av landet, så det kanskje ikke for Andersen sine store ting og sånt, men han har skrevet romantisk musikk med orgel, og så skal vi gå over til noe stillferdig.